Hola, ve. Dale, ve. Ja. Hvor er det du har oppdraget forresten? Stacks-oppdraget? Det som måtte se det på er jo det der... Kjodla med horn, rett og slett. Hørte? Ja, men jeg må se dem, skjønner du. De er så små. Jeg har to stykker på Pride of Puckett her borte. Ok, så vi har samme område, ja. Altså, en på motsatt side av kartet fra der. Her? Ja, så den marker. Blint, da har ikke du drøde party den da? Åja, vi har ikke party. Ja. Også, ja, det er motsatt side. Litt å marke for deg når du ikke er. Ja. Ja, du har fått innvart. Den kommer ikke opp. Må du på O da, så ligger den der. Ja, jeg tror det. Så bare han kommer ikke opp, se. Ja, så nå kan du sitte og marker igjen. Her. Ja, bisons. Ja, primrose hunt. Ja, da tar vi bisons først, da, for jeg trenger litt fiber og rawhide. Det er bare faster da, blir vi rundt. Bøggen. Fikk du bøggen? Det er en bison der, ja. Ja, det er en bison på siden mye, forresten. Ja, på den siden. Ja, på en måte. Vi møtes nå med bisonen hver år. Og du er på den, faktisk. Jeg digger hammeren, jeg kan ta et sånn heavy angrepp, så kan jeg bare ta et vanlig angrepp etterpå, så er det med dem. Og siste episode var det da. Er den her borte også? Jeg ser en bison til. Du fikk bison kill, ikke sant? Vi har ikke, du har ikke bidratt rett og slett da, og det var min feil, beklager. Jeg gikk skinnen da. Ja. Altså, skyte en pil på han her da, for eksempel da. Ja, jeg slapp. Den fikk du. Skal jeg skinne han der, og så er du på riktig nivå igjen. En av en.
Det er hvorfor ikke, nå kan jeg jo se dem på kompasset mitt. Jeg har to her. Hvis jeg går. Å, det var bare ATV-attrykk faktisk. Eller ATR-attrykk. Ja, da skriver jeg av her, for da har du fått brukt det der. Stopper rett før tilfellet ikke. Jeg har fått den her. Ja, greit. Det var det også det jeg trengte da. Jeg skal bare ta med noen trær. Jeg må ha 20 timber. Jeg er 30 da, men jeg har 10. Jeg har 20. Ja, 10, 10 og 30 mener jeg. Ja, og da trenger du... ...du går inn ut da. 50 på meg i hvert fall. Jeg må også ha 7 tadpole. Så tenker du meg fiske. Ja, det ble dritubehulig nesten da. Jeg synes vi får tatt på hele tiden. Nei, jeg synes jeg får så lite av dem. 80? Ja. Hvis jeg etter hvert kan kunne lage de der nøklene, så må jeg ha masse mounts. Du burde fase over lår, så det ikke blir på den. Jeg vet. Jeg bare spurte. The timber! Salt. Jeg må finne salt. Provision crates. Tre alligator, det er klart. 100 rawhide, klarer det? Du har. Jeg har. Tank for Hollow, er det i nærheten? Timti Timber, kom nå da. Ja, det er ved ulvene rett ned sø for oss. Da er den da. Moose Farm, skal jeg ta den med meg? Moose Farm er der. Ja, skal jeg ta den med meg eller ikke?
Nei, ikke ta det nå. Quality supply. Se hva jeg tenker på den. Trenger sikkert noe jeg har. Tok oss alt. Ah, 12 Venison. Venison. Jeg har dessverre bare 8. Altså, 11 da. Pølser. Kan jeg lage pølser der? Så kan du lage. Jeg skal ha 11 pølser. Jep. Kanskje grå meat. Pork. Sånn. Nå trenger jeg 12 venison og 5 salt. Det som var elk. Ja. Du trenger salt i den nå? Nei, salt på den andre. 5 salt på den andre. Og bare 12 venison på den. Man skal sjekke... Og... Ok, det er forskjellige kjøtt i hvert fall. Ja, så blir det bare, skal vi sjekke... Jeg vet om to produkter... Skal jeg levere da, faction? Nei, jeg venter med å levere alle sammen samtidig. Jeg bare tenkte på den der tilbake-expen. Timber-oppdraget. Og tre alligatorer, da. De er jo egentlig veldig dette, vi vet jo hvor de er. Jeg fikk melk. Jeg også fikk melk, andre veien. Man skal ikke ha skjøtt fra disse enkle. Ta den da! Det er i hvert fall de to provision grades jeg vet om. Jeg fikk ikke. Jeg fikk 4. Nei, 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 det er sugar. Jeg skal salt. Befaen, nå begynner du å spille kødd og jævlig med deg. Sukker og salt. Er det ikke en oppe hos bossen her også? Det er det faktisk. Det er det 3 da. Så burde du egentlig tatt han etter vi tok den der utvalget da, så. Jeg husker ikke den. Er vi ved igjen? Det blir vevet. Vi var jo ved, rett ved siden av bossen. Når du begynte å gå nedover, så hadde du kommet her. Ja, og det skulle vi. Jeg trodde vi var på vei nedover her, men... Ja. Her er jo det vi tok, og bossen er jo her oppe. Vi gikk hver vei.
Socker. Kan man ikke lage sukker, egentlig? Er det salt? Nei, dessverre. Kan man ikke mine det, eller noe? Hvor kommer salt fra? Er ikke det fra bakken? Det er salt mines. Ja, det var ikke feil sånn sett. Ja, hvor skal vi nå, egentlig? Jeg tenker vi egentlig kan ta her først, så drar vi ned hit og krokodilene til slutt. Satser du marker? Eller løper du bare? Nei, det er bare for å følge deg. Så jeg ikke leter etter marker som ikke eksisterer, var det eneste jeg tenkte på. Så bare drar vi oss disse her, og så opp her. Og de to siste klarer vi med en gang. Ja. Det er faktisk da å spille her. Han sover, han har logget ut da. Hva er det du skulle her? Jeg skal ha tre kister. Så det er jo kiste til venstre for deg nå. Jeg kan dø, eller hva faen? Bare drar vi med oss i gangen. Det blir vel tre eller fire sekunder. Tre oppdrag. Tre oppdrag. Ja. Alle tre oppdragene mine var å lute tre kister. Ok. Joks. Jeg har også drepet i den der Hacker's Haven. Da skulle jeg drepe fem stykker.
Vet ikke hva du hadde å gjøre på... Var det Hacker Saven, eller var det... Nei, jeg prøvde å pukkert. Hva skal du gjøre? For å drepe 5 pirater. Ja, ah, så det er jo veldig lett oppdrag. Mhm. Var det... Tankfyrhallen, hvor var det da? Ble jeg denne veien, liksom? Hæ? Den tankfyrhallen? Nei, den er jo ned når vi skal hente elk og Nei. Sånt opp der. Jep, jep. Jeg henter masse elk, ja, så jeg har noe kjørt liggende. Ja. Er du klar for å pulle hele laget tog? Se hvor mange gidder følger til oss da. Jeg følger på her. Du, kom. Ja, kom her. Ah, det har vært folk. Ja, da blir det bare lyst av 5. Det er 4. Jeg løper til nå. Jeg trodde du snudde. Men hva er det nå? Nå var du ferdig i hvert fall. Jeg hadde en til. Search-chest. Yes, ja, da går vi inn her da, for her er det... Her er det tre kister. Bare pulle hele rommet først. Slår du til deg alle, eller? Ja. Kjekk, men jeg brukte akkurat den der splitten min. Ja, det er loot bare den neste stockpile. Nei, du må loot den andre, det er provisions, kanskje for salt. Den er provision da. Ok, så begge her er provisions. Da vet du det. Nei, jeg fikk ikke salt. Jeg gjorde ikke heller det før. Hva skal salt her da? Det burde jo være alle har salt. Ja. Hallo! Det jeg hørte. Du husk på det har jeg her oppe. Jeg er på vei opp. Ja, det bare så ut som du var på vei vekk. Er det stoppet, eller er det produksjonen over? Klar. Så lenge du sier det ikke er provision, men hvis du ikke sier noe, så kommer jeg ikke til å lute. Ingen her, Robin. Klar. Du får egentlig jo bra med hammer og øksekst her. Du er jo ferdig, er det ikke det? Ja. Jeg ga dør. Lager det mat. Jeg har 5 stykker å drepe inni her. Her må det være salt. Hæ? Nå svære her er det vel salt. Ok. Provisions, stopp. Hei! Jeg trodde du var med meg, så jeg skulle at det var sikkert. Kommer, jeg kommer. Sukker.
det er tomt her jo. Hva er det her oppe? Synes du så som provision? Her oppe. Kan dere ikke drepe meg? Det hadde vært kult. Det her! Bytte meg ut for kanten. Har du spist forresten? Ah, siste dultelse. Provision. Kokosnøtt opp her, jeg. Her nede. Jeg er rett fremme nå, ja. Så fant du en, som du sa. Ja, den der lille huset til høyre. Så skal jeg ta Susanna da, der er en alligator. Å, du har det, ja. Jeg har jo tre alligatorer. Susanna er jo en alligator. Det er sant. Så kommer da. Fullt liv og løp vekk. Jeg fikk dessverre ikke... Nei, jeg har ikke fått dritt heller. Tydeligvis innmari vanskelig. Jeg kan sikkert søke da på... Det er kanskje et spesifikt område man får da, ifra. Ja, vi finner det til slutt. Til slutt.